kommer til å skyte. Her kommer han. Mer enn ett slag, Simon. Der, ja! Sånn skal det se ut. Flere slag. Følg på med venstre. Kom igjen. Det er du som styrer her. Pust. Pust, Simon. Svar med krøsset når han sparker her. Nå kjører du. Kom igjen, du har den hjørne. Kom igjen, der har hun. Den er din, Simon. Den er din. Kryss nå! Kryss nå, kom igjen! Eller hopp opp, ja. Veldig bra, gjør det, du. Pass på nå. Den har du på før. Der, ja, oppå med deg. Husk på slagene nå med en gang. La oss smake igjen, knytt ned, da. Pust, Simon. Pass på at ikke han ruller. Pass på at ikke ruller kommer. Der, ja. Fint. Der, ja. Litt. Der får hun inn. Bra. Se den andre nå. Ja, fint. Bra. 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 Tilbake igjen, Simon. Tilbake igjen. André! Ja, bra, André. Den er din. Inn med armene. Inn med kneet. Sånn, ja. Slå litt, da. Slå litt, Simon. Fra måtene. Der, ja. Og slå, Simon! Hammerfist! Hammer! Hammer på motsatt side! Hammer der, ja. Hammerfisten ut på den siden. Der! Der, ja. Slå hammerfisten inn der. Der, ja! Et par kjappe. Sånn, ja. Bra! Sett i låret på han! Vær tight, André. Inn i låret! Ta han, ja, bare la smake. Kom, pust, ja! Kom, vi finner roen! Kom igjen, Simon! Den jobber bare låta! Jobb nå, Simon! Press on your shoulder! Keep tight now! Keep tight! Press on your shoulder! Vi er halvveis! Can you try to flip it this way? Jobb, Simon! Ikke la han ligge! Refresh! With your knees! With your knees! You never hurt them! Bruk hokene dine! Jobb der, ja, Simon. Her kommer han. Her kommer han. Her får hun der, ja. Now it's your game. Watch out. You know what you want, yes. Begynn å slå litt, Simon. Open your game now, André. Open your elbows. Ja, 2 minutter igjen, Simon. Don't keep your elbows close to his body, man. He'll try to go to triangle. Puste, Simeon. Puste. Don't put your elbows inside here. Fight. Jobb med slag. Kom igjen. Put your elbows outside. Yes. Work. Work. Sånn, ja. På spinsiden av armene. Sånn, ja. Bra. Bare slå der. La han smake de. Nå kommer åpningene snart, Simeon. Sånn, ja. Mer av det. Det kjenner jeg. Nå kommer det snart. Ett minutt igjen, Simon! Ett minutt! Tight, tight! Opp, opp! Ja, bra! Keep working now, man. Andas, lugn. Andas. 1 minutt ned. Kom igjen, Simon! La meg se litt av aksjonen, Simon! Der, ja! Der kommer han! Slå nå, Simon! Det var noen få sekunder igjen! Der, ja! Vi har de!
Slå der. Takk. Opp. Takk. Takk. Opp med beinet ditt. Og slå ned der.